Du klar nå? Nå skal vi begynne. Hei, det her han Teddy. Han skal hjelpe meg I dag med en fingerregle. Den går sånn her. Baugalombuki, suomensukki, langamanni, pikastrelli ja pikkulili. Så sier jeg først, og så sier du etter meg når Teddy gir deg tegn. Baugalombuki, suomensukki, langamanni, pikastrelli ja pikkulili. Og så tar vi den I lag. Baugalombuki, suomensukki, langamanni, pikastrelli ja pikkulili.